Der lyser det. Ja, da beklager jeg at vi har vært litt ut av bildet her, nær sagt, en periode. Dårlig lyd først, og så mandag så ble det ikke tatt opp. Det var utenfor lærerens kontroll, men det at vi mistet første time i dag, det var lærerens skyld, for å si det sånn. Men nå skal vi i hvert fall være i gang, og da holder vi på med oppgave 4 til, hva lager oppgaver. Vi har det i første time gått gjennom A til C, og det viser seg at løsningsforslaget ligger ute, som er relativt utførlig med T-kontoføringer i tillegg til selve, som er flettet inn i selve essensforledningen, eller den offisielle essensforledningen. Så da tenkte vi at vi skulle gå på bokstav D, det er jo en sånn mellombokstav litt enklere. Og da ser dere at selv om på en måte at dere mister visse ting underveis i oppgaven, så ser dere at kommer det på en måte innemellom likevel relativt enkle oppgaver. Det er ikke alle oppgavene her som er postering på, men C og spesielt C og E er det jo mye posteringer på da. Men vi skal se. Men i hvert fall kommer til oppgave D. Og da har Klæren Gro akkurat åpnet en internettbutikk. Og vårjakkene selges for 650. Hva er det nå som skjedde her nå? Nei, unnskyld, vi må opp her. Konkurransene har, ja, i klesbransjen, og prisen faller. Klæren Gro finner ut at de nå kunne få kjøpt jakkene til 100 per jakke, og beslutter å sette ned utsalgsprisen på jakkene til 160 per stykk. Det i seg selv at varene deres har, altså de kunne kjøpt varene billigere, indikerer det en nedskriving for dem? Altså isolert sett, ferdigvarer. Hvis plutselig prisen på ferdigvarene går ned, medfører det at de må nedskrive? Nei. Nei, det er helt korrekt. Hvorfor ikke? En, fordi det endrer ikke deres anskaffelseskost. Den er historisk, og den står. Hva er det da som kunne ha forårsaket nedskrivningsplikt? Jo, det er bare et verdifall i salgsprisen, netto salgsverdi. Og det er det vi skal nå sjekke da, om det er nedskrivningsplikt som følger av nedgang i salgsverdi. Men anskaffelseskosten deres, den står jo, den er jo urørt uansett. Men det i forhold til netto salgsverdi, de må prøve behovet for nedskriving. Og da står det 100 og, skal vi se, til 160 per stykke. Det er 400 vårjakker på laget per 30. mars. De vurderer som rimelig sikkert at jakkene blir solgt for 160 i april. Det er ikke spesielle salgskostnader knyttet til disse jakkene. Ok, laveste verdisprinsipp. Det er laveste av anskaffelseskost og virkelig verdi. Anskaffelseskosten, den var, hvor mye var det? 136, det regner vi ut der oppe i B. Når vi tok 116 pluss frakt pluss forsikring, så ble det 136 frem til at varen var oppe i lagerhylla, sant? Hos oss i Oslo. Sant? For det var 116 pluss frakt og sånn på 20. 136 kostet, var anskaffelseskost per stykk når de lå oppe i hyllene våre. Hva er virkelig verdi da? Jo, det er bare tale med her. Det er netto salgsverdi. Og hva er det? Jo, det er bruttosalgsverdi. Minus salgskostnader. Og hva er bruttosalgsverdi? 160. Og hva er salgskostnader? Det står her, ubetydelig salgskostnader. Ikke spesielle står det. Null. Det vil si at nettosalgsverdi er 160. Det vil si at laveste anskaffelseskost, eller virkelig verdi, er høyere enn anskaffelsesverdi. Ingen nedskrivningsplikt foreligger. Ok, og så går vi over til en helt ny oppgave, separat, som egentlig er helt fristilt fra tidligere. Og her har vi litt sånne små utfordringer. Den begynner med internett. Har åpnet en internettbutikk, og de har noen vårjakker som selges for 650 inkludert moms, med betaling på kreditkort ved bestilling. Altså, tenk dere, altså, de starter internettbutikk, og så har de da solgt
selge dem en vare. For å få på salgene utvider tiden for angrefrist, og at kunden ikke skal betale frakt. Angrefrist etter lovet er 14 dager. På 14 dager butikken utvider til 60 dager. Det selvfølgelig betinges at jakkene er nye når de returneres. Klær en gro har fått avtale med posten om frakt på 60 kroner per jakke. I mars så selger de og leverer jakka på 50 jakker i internettbutikken til en pris på 650. Og i april så kommer 5 jakker i retur, mens det i mai ikke kommer noen i retur. Ordningen med utvidet angrefrist har selskapet ikke forsøkt tidligere, har derfor ikke noe statistikk på returer. Det her er en vanskelig oppgave, altså. Og dere har egentlig ikke... Men altså, egentlig så foregripe litt begivenhetsgang her i forhold til dette med angrerett og sånn. Ja. Hva gjør de først? Altså, hva skjer her? En. De selger per internett. De selger varer på internett, og dette betales jo inn av kunder. Er dere enig? Det betales inn av kunder. Ja. Og det, hva skjer? Jo, kundene drar kortet, og de får pengene inn på banken. Og hvilken dato var det? Nei, det er i mars da. Mars. Var det 30. Ja? Vi sier bare 30. mars. I mars står det selger og... Ja, i mars da. Men det spiller... Sånn, de selger jakker. Hvor mange jakker selger de? De selger 50 jakker av 650. Det tror jeg er 32.500. Og det gjør jo at de får 32.500 inn i banken sin. Ok, skal vi se. Skal vi bare prøve. Hva skjer da? Jo, og her også står det vel at du skal... Når skal en gro inntektsføre salget, og hvilke posteringer begrunner svaret? Jeg tror vi skal ta posteringene. Vi skal ta posteringene nå samtidig med det som skjer. Altså, her har du også en komplett variant i sensforledningen på T-konto. Hva skjer i mars da? Hvilke posteringer må vi i hvert fall gjøre i mars? Hva skjer etter hvert som kundene drar kortene sine, så får vi plutselig 32.500 inn i banken? Ja, hvordan skal vi bokføre dette? Er varene solgt? Altså det vi i hvert fall vet. Så må vi finne ut hvor mye av dette er i moms. Og så må vi si at en del av dette skylder vi moms. Og det tror jeg da er 6250 av dette som er moms. Og i og med at det er betalt inn, så er dette her faktisk skyldig moms. Altså, vi har fått inn 32.500 gjennom kortdraging av 50 kunder. Men vi vet at av dette her, så er det moms som vi må betale videre. Og det er skyldig moms. Er ikke 6.500? Ja, det stemmer. Kunden har gløttet ned, men det var... Ja, 32.500, ja. Det er 6.500. For jakken koster jo 500. Pluss moms, 500 ganger pluss 150. Nei, 650 inkludert. Ja, jeg kan svette her. Vent, jeg kan svette her i. Ja, det er 26.000, og så er det... Ja, jo, det stemmer det her, men det står igjen da 26.000 i... X-moms. Ja, tror det stemmer. Men går dette i null da? Hva skal vi gjøre av resten? 26.000, altså beløpet. Det solgte beløpet X-moms. Hva ville, hvis dette var et streit salg, ingen returrett, ferdig cash in hand, ferdig, hva ville posteringen vært nå? Hvis dette her var et helt ordinært salg?
det jeg startet med i dag, først jeg startet med i dag. Følelsesorientert. Det helt korrekt. Så det fristende og det mest naturlige og selvfølgelige, det ville vært å kjøre dette som salgsinntekt. Helt korrekt, med 26 000. Det er litt vanskelig det her også, men ok. Den er nesten grei. Skulle gjort en B på det der, hvis dere har gjort resten rett. Men det som vi ikke har hatt skikkelig enda, men som vi skal gå nærmere inn i når vi skal se på en inntektsføring av inntekt, regnskapsføring av inntekt, der står det litt mer utførlig, knyttet til sånne varer med returrett. Og den sier faktisk at vi skal vente med å ta inntekter regnskapsmessig til inntekt, eller salget regnskapsmessig til inntekt, inntil returfristen har gått ut. Det sier den her noe detaljerte regnskapsføring av inntekt som vi skal se på senere. Men det ville godtatt nesten, altså greit nok for så vidt det der hvis man kommenterte litt. Kredit her. Men den sier at vi skal vente med å ta den til inntekt inntil returperioden har gått ut. Og hva bokfører vi om 26 000 som da? I stedet. Ser dere det her, dere alle? Jeg skriver en konto som heter Forskudd kunder. Forskudd kunder med 26 000. Så, ok, det, i stedet for der, så kjører den her. Og så venter jeg til at returfristen har gått ut. Når returfristen da har gått ut, så kan vi si, ok, dette er et salg. Nå er det blitt et salg. Og da kjører jeg, og hvordan kjører vi? Men momsen er vi ferdig med. For den momsplikten, den foreligger når kundene har innbetalt. Der er på en måte momsforpliktelsen til å betale. For det er klart at når vi har mottatt 32 500 fra kunder, og 6 500 av det er moms, så må vi innrapportere momsen. Vi har jo pengene alle på konto. Og hvis vi da får retura, så får vi tilbake den momsen. Og det skal vi se på også. Men ok, hva gjør vi da? Jo, nå fører vi dette som et ordinært salg, og da er det en kundefordring. Debet 26 000, kredit 26 000. For nå har perioden gått ut, og da inntektsfører vi. Og det vi samtidig gjør da, det er jo at forskuddet går jo mot kundefordring, sant? For man skal jo selvsagt slippe å betale to ganger. Det forskuddet vi har mottatt, det går mot kundefordring. Den går i null. Den går i null. Jeg skjønner ikke liksom det rekkefølgen, på en måte at du, det er fristen å inntektsføre, men så tenker du at nei, vi utsetter inntektsføringen til angrefristen har gått ut, og da inntektsfører vi. Men da tar vi samtidig og nullstiller forskuddet, for at kundene har jo allerede betalt. Det står utførlig i løsningen, det her altså. Men jeg bare prøver å ta det også rekkefølgen. Okay. Men så står det at i løpet av perioden da, så er det noen som har levert jakka. Ja, fem jakker i retur, ja. Men de har ingen statistikk. Dersom du hadde hatt statistikk på det her, så kunne du på en måte ha tatt inntektsført, la oss si at vi har 5% retur, så kunne du ha inntektsført 95% allerede ved salget. Og så ta siste prosenten, ta siste 5% når det her har utløpt, når angrefristen har utløpt. Det er tillatt, ja. For da har du statistikk å bygge på. Det er klart at det her er komplisert, og dette er på en måte teoretisk korrekte, men det kan jo hende at i praksis at du finner litt enklere måter å gjøre det på. For det er klart at det du kanskje ville gjøre, her er off the record da, men i praksis så ville du kanskje inntektsføre 26 000 med det samme. Og så ville du per årslutt da, så ville du si at ok, er det mange som har returnert i januar, februar, og hvis ingen har gjort det, så tar du hele inntekten i desember. Så finn nok visse sånne praktiske måter å gjøre det også på. Men så i hvert fall nok så returnerer det. Hvordan bokfører vi retur, det er fem jakker.
Og de jo da til sammen på 6000. Hvor mye blir de på til sammen da? 3650. Ikke? 6. Skal vi se, vi må se her i. 2600 pluss... Nei, 3250, ja. Sant? 5 jakker, altså det returneres 5 jakker. De er på X-moms på 2600 pluss 650 i moms, som 3250. Bare tar i beløpet for slik at jeg har det klart her. Altså det kommer jakker i retur. Har dere hørt om begrepet kreditnota før? At du utsteder en kreditnota? Og en kreditnota, hva det for noe? Jo, det en salgstransaksjon med motsatt fortegn. Det en salgstransaksjon med motsatt fortegn. Altså, for det jo et negativt salg, for å si det sånn. Vi returnerer, vi nullstiller tilbake. Det tilbakeføring av et tidligere salg. Og til sammen så utgjør disse her. Det vi må gjøre da, det på en måte at vi reduserer salget her med 2600. Vi reduserer kundefordringen med 3250 motsatt vei, og utgående moms får vi tilbake de 650. Det er sånn jeg har gjort det, skulle jeg tro. Nei, jeg førte direkte mot... $32.50 der. Ja. Ja, det jeg har gjort egentlig. Ja, det der er korrekt det. Og så kan du si at, og så må du da tilbakebetale kundene, pengene. Derfor returnerer pengene. Og da tar du det ut derfra, og så ut av bank, og så nullstiller du det du skylder kundene. Men jeg har ført det direkte mot bank der, og forutsatt at betalingen finner sted samtidig. Men egentlig så kan du føre det via kundefordringen, og så betaler du kundefordringen. Eller kundene, returen. Altså momsen da? Momsen? Du skal ikke føre på... Er du skal? Momsen er der, og den har du til gode. Den får du tilbake. Sant? For du har jo allerede betalt inn som alle jakkene var solgt. Sant? Og så kommer femmer med retur. 10% av dem kommer retur, og da gjør det jo at du reduserer, du får tilbake 10% av momsen du har betalt inn. Men det er viktig å gjøre momsen korrekt, altså. Slik at, altså en litt sånn tilsnikkende måte å gjøre det på, det var å betale nettomoms da, med 5850 inn når angreprisen hadde gått ut, etter returen. Men egentlig skal du da først betale inn 6500, og deretter få tilbake 650 på de returnerte jakkene. Men! Hvis det her er innenfor samme momsperiode, så har du ikke noe å si. Og det er det jo faktisk. Mars-april er jo samme momsperiode. Så det har ikke noe å si der. Men du skal egentlig føre det sånn dobbelt da. Først 100%, og så deretter kreditnota på 10%. Men det er ingenting å si for momsen her, for den er innenfor samme periode. Mars-april er jo termin 2. Ja, og så kommer da frakt i tillegg. Den biten er jo enkel da. Skal vi se. Posten tar frakt på 60 kroner per jakke. Og da må du bokføre det. Som 50 jakker, 3000. Så bokfører du det først som en påløp kostnad. Og bare tar vekk alt her i. Den er jo enkel da. Det var den vi hadde til å begynne med her i dag. Og kostene var det uten moms da, og da... Ja. Får du en regning fra posten på 3000, og kaller det for fraktkostnad, frakt. Det er en leverandørgjeld. På 3000. Og etter stund så betales jo den 3000 der, og gjennom bank nullstiller den gjennom betaling. Og da har du belastet banken med 3000, og så har du fått en fraktkostnad på 3000.
Altså, jeg må jo bare si, her har dere til kontoføringene av alt det her. Jeg prøvde å forklare det. Det går ganske greit fram også av den løsningen her også. Men jeg prøvde å ta det steg for steg. Altså, hvis vi lener oss litt tilbake, liksom, hva er vanskelig og hva er problemstillingen her? Så altså, problemstillingen er jo altså, tidspunktet for regnskapsføring, hvor man da venter til egentlig returperioden har gått ut. Når man ikke har statistikk, så må man da vente til returfristen har gått ut med å inntektsføre. Altså, dersom dere her nå på en måte i stedet inntektsfører alt ved bestilling og betaling fra disse internettkundene i mars, og så bare diskutere at det egentlig at man burde kanskje gjort en avsetning for, og så videre, og diskutere litt rundt det, så får dere mye scoring på det. Altså hvis dere på en måte har berørt dette problemstillingen knyttet til returrett og eventuelt da utsatt inntektsføringer. Men husk på at når vi snakker om, alt det vi snakker om nå, det er i forhold til det regnskapsmessige. Altså regnskapsmessige, når det er riktig å regnskapsføre en inntekt da. Og det er nettopp derfor vi har en egen standard for det. Vi skal ta detaljene knyttet til den senere. Men det er også viktig å få fram at momsforpliktelsen, den oppstår, og betaler med momsen på det her, den oppstår når kundene har betalt inn det her i mars. 6500, uavhengig om det blir retur eller ikke. Og blir det retur, så får du den momsen tilbake senere. Det er samme som tap og krav. Hvis du fakturerer til en kunde, sant? 100 000. Med moms, 125 000. Og så betaler ikke han kunden. Men du må likevel betale inn de 25 000 i moms. Og så blir du sint på han kunden. Jeg betaler 25 000, han skylder meg 25 000. Får du tilbake de 25 000 da? Ja, etter en stund, når det har gått en viss tid, så får du tilbake de 25 000. Men han har jo samtidig da, du har jo på en måte hatt et rentekostnad på at du først må betale inn 25 000, og etterpå får tilbake inn 25 000, fordi at han ikke betaler. Med på den? Og du har litt det samme her også. Her må du på en måte, men her har du egentlig motsatt det. Her har du fått alle pengene med samme, og da må du også betale dem inn tilbake med det samme. Og hvis det er sånn at du må betale tilbake til noen av kundene for at de returnerer, vel, så får du tilbake momsen på det også. Nei, det var ingen enkel oppgave her, det var mange som sleit med den, men det var jo den som gikk opp for 2 år siden. Så det var nok mange som mistet en del poeng der. Siste spørsmålet som vi ikke skal behandle nå, det er jo hvordan vil dette være etter IFRS, og det er samme regler etter IFRS. Da. Internasjonale regnskapsreglene, den skal vi ta helt til slutt i forelesningen i høst. Vi har en egen dag som heter IFRS-dag, og da skal vi gå gjennom IFRS med dere. Det var jo voldsomt i skudd den periode, men det har vært mye mindre oppgaver knyttet til IFRS nå siste eksamensoppgaver. Men dere skal ha en viss innføring i IFRS også, og den tar vi helt til slutt. Ja, hva synes dere om oppgaver? Det er jo... Den berører jo en god del problemstillinger, og det er jo egentlig to ting. Den berører to ting som utfordringer her. Det ene er på en måte å skjønne dette med overgang av risikokontroll. Tidspunkt for inntektsføring, og der må jeg si at det kanskje er litt kritikk mot meg, at jeg kjører en oppgave litt tidlig, før vi har tatt overgang av risikokontroll i detalj, eller den diskusjonsnotatet, regnskapsføring av inntekt i detalj. Men det er bare greit når dere har hørt litt om det, så skal vi ta det mer i detalj senere i kurset. Litt ja, før IFRS igjen. Det var den ene problemstillingen, så ser dere andre poeng med oppgaven, er at dere ser at dere av og til blir bedt om å gjøre posteringer. Hvilke posteringer skal gjøres, og det har vært stadig flere sånne i eksamensoppgaven. Vi hadde jo også en knyttet til skatt for litt tilbake. Hvor det også var snakk om at dere skulle vise posteringene. Skatt, ja, dere har skatt i morgen, ok. Eller har dere allerede gjort det, kanskje? Jeg har ikke vært i posteringen i dag, jeg. Det er ikke innleveringsfrist i morgen, ja. Jeg har liksom satt av dagen i morgen, så... Ja.
Ja. Det var rett. Hæ? Nei, det trenger ikke være rett. Altså, det, bare, det skal utrolig lite for å få godkjent innlevering. Da. Så, men det er ikke det som er poenget. Poenget er at dere skal lære av det. Så jeg har fått 3 per e-post allerede, så jeg regner med at jeg ligger... Når vi ikke ligger der i nå, så ligger de der klokka 9 i morgen tidlig. Ikke sånn det var? Ja, det er opp til dere. Retter du dem sammen med... Med penn, rød penn. Ja. Med rød penn, og så står det den oka her, kanskje står det en antydning til karakter, og så står det godkjent. Det gjør det nesten uansett da. Ja, hvis dere i hvert fall skrev en side, så... Ja, men det er litt for at dere skal på en måte... Må på en måte, ikke bare... Det forskjell bruker jeg å si på å løse oppgave og løse løsningsforslaget. Det er det som er faren, det siste som ofte er faren da. Og innledningsoppgaven er ment at dere skal unngå å løse løsningsforslaget, at dere må faktisk løse oppgaven. Ja. Det er i hvert fall en måte å tvinge dere til å jobbe litt underveis på. Ja, vi holder på med kundefordringen her. Og da er det vel egentlig kanskje greit å avslutte det notatet knyttet til ungdomsmidlet da. For det var jo nettopp dette med kundefordring og valuta da. Vi skal se, ja, akkurat. Vi skal se litt på kundefordringen. Skal vi se. For det, vi gikk jo rett på varelager her, så vi skal ta dette med kundefordringen. Det, der er poenget det, altså det skattemessige kan dere fra før, sant? Dette med sjablongregelen. Har dere hatt det i skatte enda? Avsetning for tap på kundefordringen skattemessig? Har dere hatt det? Dere bruker en sjablongregelen, sant? Og der er greit. Skattemessig så er det 2 steg kunne svare. Eller det, du kan maksimalt, du kan beregne hvor mye du kan avsette. Ja, og det sier seg selv. Her for eksempel så har jeg eksempel her, så er det en kundefordringsmasse inklusive moms på 1420. Og så står det her nå opplysning om konstaterte tap i løpet av 2 siste årene, salg 2 siste årene. Og på grunnlag av det så kan du da gjøre en beregning av, skal vi se her nå, av den sjablongregelen. Ok, med meg hvor er jeg nå, helt innledningsvis på notatet om omløpsmiddel. Og her har dere da utfått opplysningene oppe der nå, så tar du tap 2 siste årene, del på salg 2 siste årene, og så ganger med en faktor på 4, og så ganger med kundefordringene dine etter at det er korrigert, og da får du her en avsetning skattemessig på 35 000. Og det er maksimalt 35 000. Du kan sette av 0 hvis du ønsker det. Men det lønnes jo å sette av for å redusere den skatten du skal betale for i år. Hva med nyetablerte selskap da, som ikke har tap og krav historikk? Hva kan de gjøre 2 første årene? 2%, avsette 2% av utstående fordringer, 2 første årene. Men så, etter 2 år, så må man over på denne sjablongregelen, og den kan dere sikkert fra før. Her er i hvert fall et eksempel på den. Den er 35 000. Men hva så regnskapsmessig? Ja, vi har altså kundefordringen på 14 millioner 20. Vi skal komme tilbake til hvorfor det er 14 der nede etterpå. Og hvordan skal vi vurdere dette her da? Jo, der skal du da foreta en avsetning. Altså du skal nedskrive virkelig verdien ved hjelp av en avsetning for usikre kundefordringer. En avsetning. Det er avsetning for forventet tap. Tidligere kalte det delkrederavsetning. Skal man enten settes av i en prosent av kredittsalg, i prosent av utstående fordringer, eller en spesifikk vurdering av kundefordringsmassen per balansedato. Det siste er vanligst i praksis, at du går gjennom sånn kunde A, B, C, A, B, helt sikker, de kommer helt sikkert til å betale. Kunde C, oi, han er usikker, der må vi gjøre en avsetning. Kanskje vi kommer til å tape litt på han. Så gjør en konkret vurdering, sitt med kundefordringsmassa, går gjennom, og så sier du at ok, selv om kundefordringen var 1,4 millioner som her, så regner vi med å tape på en del av den. Og sånn er det. Det er klart at hvis du kommer ut i mars da,
skal revidere i mars, så, og du har 14 dager kredittid, så burde jo egentlig alle kundene ha betalt. Og da kan det være lettere å gjøre en sånn avsetning såpass lang tid etterpå. For da kan du bare se på hvem er fortsatt ubetalt. Og dem som har betalt, dem taper du i hvert fall ikke på. Og så kan du gjøre en avsetning, se hvem som ikke har betalt da. Men det er en subjektiv vurdering, og det er fullstendig tillatt å gjøre, for det er en vurdering i henhold til god regnskapsskikk. En fordring skal avskrives, og den kan da avskrive en fordring, når det konstateres at fordringen er tapt, for eksempel ved konkurs, eller når den 6 måneder etter forfall ikke er innfridd til tross for minst 3 puringer. Det er først ved avskrivning at det kan kreves refusjon av MVA på fordringen. Skal vi ta dette her regnskapsmessig? Forskjell på en avsetning og en avskrivning. Vi kommer tilbake til det, men det er greit å bare skjønne det. Ok, hvis du i balansen har en kundefordringsmasse på 2 millioner, da. Går det gjennom kundefordringen? Nei, vi sier 2,5 millioner. 2,5 millioner. Hvis ingen av kundene her betaler,